helstekt vilt med poteter og broccoli. Det må jo bare bli helt vilt godt. Her har jeg valgt å bruke en ren indrefilet. Her kan du også bruke rådyr, du kan bruke hjort, du kan bruke tiur, du kan bruke rype. Men her har du I hvert fall indrefileten av rein. Fantastisk produkt. Har litt maldonsalt på kjøttet. Så har jeg varmet opp I panne etter høy temperatur. Her vil jeg ha en god stekeskorpe på fileten. Så da lar jeg den bare ligge og få det I panna. Mens den stekes, tar jeg litt broccoli. Kutter det I passende buketter. Ganske små buketter, men det viktig at de også litt jevne, for da har de en jevn koketid. Kjøttet begynner å bli ferdig, så jeg har litt smør I panna. Øse over det deilige bruna smøret. Så legger jeg det til hviling. Jeg bruker å hvile sånne filetstykker like lenge som jeg har stekt det. Så tar jeg litt brun oksekraft I panna og koker ut all den deilige smaken fra fileten sammen med smøret og all herligheten. Så får du en deilig stekesky ut her. Smaker til stekeskya med litt sherryeddik. Og en bitte liten skvis med sitron, da får du en fresh finish på det. Så over til potetene, de har jeg kokt, helt mør. Grunnen til at jeg moser dem for at jeg liker at det litt røffe kanter på dem, sånn at oljen gjør dem skikkelig sprø, crispy, digg, gylden. Akkurat sånn jeg liker en potet. Så mens den her steker, så tar jeg litt gressløk. Det vil jeg ha I skysausen min. Så den kutter jeg bare fint. Så har jeg den I sausen. Nå begynner poteten å bli ferdig, så jeg har I brokkolin. Har I litt smør. Og da går det egentlig ganske fort, for brokkolin trenger ikke kjempelang steketid. Smaker til det med litt grann salt. Røre, røre. Og så har jeg det over på et papir. Og grunnen til at jeg legger det på et papir fordi at fettet fra panna skal samle seg opp der og ikke ligge utover hele tallerkenen når den ferdig anrettet. Så anretter jeg. Jeg tar på litt deilige poteter som nå sprøstekt. Legger på litt brokkoli. Og så spenningsmomentet, transjering. Kutter jeg kjøttet I fine skiver. Jeg liker kjøttet mitt medium, men du kan også steke det lenger for å få det bedre stekt. Så mangler vi bare litt av den deilige skysausen, og da retten ferdig. Dette her bare vilt digg. Velbekomme.